Ok, så da vi klar for notat 9. Vi skal fortsette med regresjonsanalyse. Vi midt inne i dette her nå, så skal vi bygge litt videre fra siste uke, og så jobbe litt med dette her sånn. Så det da kapittel 11 fortsatt fra læreboka. Så det vi skal jobbe med i dag da, det er sist gang så vi litt på estimering og sånt. Vi skal se litt på for en enkel regresjonsmodell, spesielt for den stigningstallskoeffisienten, hvordan vi beregner konfidensintervall og hvordan vi kan teste hypoteser om den parameteren her sånn. Og så skal vi se på noe som vi kaller for prediksjon. Det er altså engelsk forecasting. Det betyr å bruke regresjonsmodeller til å forutsi verdier på en y-variabel, da. Og hvilke feilmarginer vi har i sånne prediksjoner. Og så skal vi se på slutten i dag litt grann på en videreføring her sånn, som heter multiple regresjon, hvor vi ikke bare har en x-variabel, men et helt sett med x-variabel. Okay. Så vi bare... Ja, vi kan ta det her. Det vi har gjort så langt da, det som vi holdt på med siste uke, vi så på denne modellen her sånn, som er en lineær modell, så du har to parametre her sånn, en konstant og et stigningstall, som sier hvordan en y-variabel henger sammen med en x-variabel. Så det er en lineær funksjon sånn her, pluss et feilledd. Og det feilleddet er da pluss minus et eller annet, en stokastisk variabel. Og vi så litt på sist, når vi har data for x og y, så tegner vi gjerne et sånt spredningsplott. Og så hadde vi en metode for å bestemme den best tilpassede linja. Så det gikk jo på det vi kallte for minste kvadraters metode. Så vi så på det vi kalte for residualer. Altså avvikene her mellom for hver x i verdi, så ser vi på avvikene mellom det vi faktisk observerte og det som den linja ville foreslå for den x-verdien. Det kalte vi for EI. Og så sa vi at vi minimerer summen av kvadratene av residualene. Ja, så vi summerer alle for hver observasjon. Og den summen her, den kalte vi for noe spesielt. Eller det minimum her, det kalte vi for SE. Det var square sum of error for engelsk. Så det er minste kvadraters metode som bestemmer parametrene, eller estimatene da. Så vi skrev gjerne disse estimatene som alfa hatt og beta hatt. Så det er den estimerte linja som vi får ut av dette her sånn. Så var det en tredje parameter her som var viktig, det er liksom alfa og beta, det er de to koeffisientene i selve funksjonen, den lineære funksjonen. Men det var også en sigma-parameter, og den sigmaen det er jo standardavviket til feilleddet, som måler på en måte hvor variabel dataene er vekk fra den linja her sånn. Og det estimatet det kalles gjerne S. Jeg kommer kanskje av og til å kalle det for SE for å være litt mer presis, fordi det er estimat i forhold til det feilleddet som heter E her sånn. Det var i alle fall definert som SSE. Ja.
delt på 1 minus 2. Så kvadratroten av det. Så det har direkte med den her summen av sånne kvadrater å gjøre. Og spredningsplott med regresjonslinje, det kan vi lage med Excel, vanligvis. Ja, vi snakket om residualer, det har jeg allerede nevnt. Det altså disse avvikene mellom den estimerte modellen og de faktiske observasjonene. Og vi hadde noe som vi kallte for forklaringsstyrke, som på engelsk heter R-square. Og definisjonen på den, det var rett og slett 1 minus SSE delt på SST. Så SST, det var også et mål på totalvariasjon til Y-data. Og på en måte, jo mindre denne SS1 her er i forhold til SST, jo mer av variasjonen er det vi klarer å fange inn med x-variablen vår. Så denne her vil vi gjerne ha. Hvis vi sier at den er 1, det er bra på en måte. Da har vi en modell som forklarer mye av variasjon. Og vi jobbet med Excel litt forrige uke og forklarte en god del av utskriften hva disse tallene betyr. Vi kan se på eksempel her. Dette er vel akkurat et eksempel som vi kjørte siste uke. Det er altså boligpris. Pris på en leilighet. I Molde. Mens X er arealet, det er sikkert målt, det er så mange slags areal, men primærrom eller noe sånt. Så vi kjørte regresjon, fant en sterk sammenheng og så videre. Så koeffisientestimatene, alfa hatt og beta hatt, er jo disse her. 261 og 18,2. Og ja, R-square står her oppe, den er ca. 0,95 for den modellen, så vi klarer på en måte å forklare ...95% av prisvariasjon skyldes ulikt areal, det er på en måte måten å tolke det der på. Og ja, dette S-estimatet, det kommer her sånn, som standard error her oppe. Så det er ca. 110. Så ja, vi kan komme litt tilbake til hva dette her betyr i forhold til mulighetene for å gi forecast eller prediksjoner på boligpris når arealet er kjent. Men først, la oss se litt på konfidensintervaller. Så det er klart at i all statistikk så driver vi med estimater. Vi har noen parametre, men i praksis så må vi bruke data og så finne estimater. Og det vil alltid være en feilmargin da, på en måte, i forhold til det korrekte parameterverdien og estimatet. Så vi får ut av den minste kvadraters metode et eller annet estimat på stigningstallet, som vi kaller for beta hat. Men denne beta hatten vil ikke være lik den faktiske betaen, så vi må ha et konfidensintervall på en måte. Og det fremkommer da, for å si det kort, vi kan finne et standardavvik for selve estimatoren beta hat. Den kaller for S beta hat. Og ja, det finnes en formel for det, men den er egentlig ikke spesielt
relevant for oss. Vi må bare vite hvor vi finner den I eventuelt Excel. Finns det noe svamp eller lignende her, tror jeg? Man har spist opp kluten. Så konfidensintervallet, det fremkommer på sånn som det ofte gjør, som et estimat, beta-halt, pluss minus en feilmargin. Og feilmargin har noe med en t-fordeling å gjøre igjen. Så hvis n utvalgsstørrelsen, så bruker du frihetsgrader n minus 2. Og får en sånn t-alfa halve n minus 2 der, pluss eller ganger, dette her standardavviket til estimatet. Så vi skal se hvor vi finner dette standardavviket S-beta hat. Det står som standard error I samme linje som koeffisientestimatet. Så her areal, det den variabelen vi ute etter. Koeffisientestimatet 18,2, og standardavviket I det estimatet 0,69. Så hvis vi tar 18,2 pluss minus så det 41 observasjoner så må det bli med 39 frihetsgrader og så skal vi ha 95% konfidensintervall så da tar vi 0,025 ganger dette standardavviket der ja så det blir da 0,69 der sånn og da fremkommer det det samme som Excel regner ut for oss her Nedre grense 16,8 og øvre grense 19,6. Så I praksis så vil vi gjerne bare bruke Excel til å regne ut dette her sånn, men det kan være greit å vite sammenhengen da mellom disse tallene her sånn. Så disse her sånn bare den pluss minus eller annet sånn t-fraktil ganger standardavviket. Yep. Så det konfidensintervall. Sånne I tolkningen av dette sånn I forhold til modellene, det jo vi får estimert en linje med en eller annen konstant her nede, så konstanten jo da alfa hat. Og linja går da gjennom det punktet her sånn. Og så stigningstallet beta hat. Og stigningstallet til en linje, det selvfølgelig hvor mye linja stiger når jeg går en enhet på x-aksen. Så vil tilhørende stigningen der være lik stigningstallet, så I dette tilfellet beta hat. Så hvis vi sier at dette akkurat 18,2, så tilsier analysen at vi må regne litt usikkerhet. Det kan være så mye som 19,6 eller så lavt som 16,8, hvilket betyr at vi må kunne regne med noe sånt. Eller noe sånt. Så et eller annet sted innenfor der sånn, så bør den virkelige sammenhengen ligge. Men for prediksjoner og sånn, så har vi jo ikke noe bedre tall enn akkurat dette estimatet her sånn. Ja. Og så det noe som heter standardtest I regresjon.
Så vi sier i modellen vår, den sier jo at y lik alfa pluss beta x pluss y. Den skal beskrive sammenhengen mellom en x-variabel og y-variabelen. Men og hvis vi kjører data i Excel eller et program, så får vi alltid ut et estimat på beta hat som alltid vil være forskjellig fra null. Men det betyr ikke nødvendigvis at den virkelige sammenhengen er, eller virkelige betaen er forskjellig fra null. Så hva betyr? Hva vil det bety hvis beta faktisk er null? Jo, det betyr at modellen blir også enkel og lite nyttig, kanskje. Men vi la oss si at y er lik alfa pluss 0 ganger x. Så avhengigheten av x forsvinner. Og vi sitter her med 0, eller alfa pluss feilleder. Så hvis vi på en måte ikke kan forkaste den hypotesen der, at beta er lik null, så har vi ikke noen sammenheng å forholde oss til. Så denne testen her, den vil alltid bli utført av statistikkprogrammer, så Excel også. Når vi kjører Excel med, eller regresjon med Excel, så kommer det ut en p-verdi tilhørende x-variabelen areal, og det er nettopp p-verdi for denne testen her sånn. Så det er de p-verdiene som står her, og spesielt for arealvariabelen så ser du at du får 0 med 3 desimaler, som viser at det estimatet her er veldig signifikant forskjellig fra null. Det ser vi nå for så vidt også med konfidensintervallet, fordi det går jo fra 16,8 til 19,6. Så det er helt umulig å tenke seg at det virkelige stigningstallet er null i dette datasettet. Testobservatoren, det er en t-stat, altså en t-fordelt observator. Det er rett og slett beta hat delt på standardavviket her. Så ta den delt på den, da får du et observert t her. Det er klart at 26,5 er en ekstremt høy verdi for en t-fordelt observator. Så vi så vel et eksempel på slutten sist med en eller annen x-variabel som ikke var signifikant, hvor du fikk en høyere p-verdi her. Kanskje vi skal se litt, bare prøve å få til noe sånt. Skal vi se. Vi kan prøve å kjøre en regresjon her sånn med pris som y-variabel, og så bruker vi kanskje faste utgifter som x-variabel. Det betyr at vi på en måte prøver å gjette prisen, eller prøve å finne sammenheng mellom bare faste utgifter og prisen, og se om det gir noen mulighet for å gi rimelige prediksjoner. Da må vi inn her på regresjon. Inn med y-data.
driftsdata. Faste utgifter. Labels. Vi bare ta utskriften her nede, for det ligger noe annet her fra før. Så må vi bare massere litt på disse tallene her, så vi får bort noen desimaler. Excel har en annen tendens til å produsere to. Disse konfidensintervallene kommer to ganger av en eller annen grunn. Jeg vet ikke helt hvorfor, men vi trenger dem da bare en gang. Bare fjerner det. Så her ser du at vi har en modell hvor vi forsøker å estimere sammenheng mellom månedlig faste utgifter og pris. Men p-verdien for den testen, den er helt oppe på 0,09. Så dette her gir oss ikke noe sterk indikasjon på at den koeffisienten er forskjellig fra 0 i den relasjonen her. Du ser at dette her henger sammen med flere av de andre tallene, for eksempel R-square, forklaringsstyrken her, er ganske lav. Den er bare 0,07, så det er 7%. Så det kan være bare tilfeldig det vi finner her. Så her sånn så er det ikke noe grunnlag for å gå videre og analysere den sammenhengen noe mer, fordi at vi har ikke noe signifikant grunnlag. Ser du på konfidensintervallet for koeffisienten, så kan det gå fra noe negativt til positivt. Så det er ikke mulig å si egentlig om hvis det er noen påvirkning her i deltatt, om den er positiv eller negativ. Og den kan gjerne være null. Så vi må se på den standardtesten i alle sånne analyser. Men her med areal er situasjonen totalt annerledes. Her er det ikke noen tvil om at den påvirker X. Så det er en sterk sammenheng. Ja. Så det er standardtest også for å se at betaen ikke er null. Tilsvarende så har du tester for konstantleddet. Du vil teste, men det er på en måte ikke så viktig. Det viktige her er stort sett x-avhengigheten som du styrer med beta-parameteren. Men du kan gjøre samme type test for å se om konstantleddet er signifikant forskjellig fra null. Hvis du ser på arealanalysen her igjen, så ser du konstantleddet, det er det som heter intercept her. Estimatet er på 261. Og p-verdien for standardtesten er også 0 her, så det er signifikant forskjellig fra 0. Og konfidensintervall da fra 122 til 399. Så det blir å tenke på som et konfidensintervall. Ja, borti her et eller annet sted. Så vi har dette estimatet, men det kan tenkes at den verdien, faktiske verdien på alfaen ligger her, for eksempel. Ja. Og så er det dette her, det er egentlig, skal være nyttig noen ganger. Vi
spesielt da igjen for stigningstallet. Det kan være at vi vil utføre en test hvor vi ikke har null her sånn, men en annen gitt verdi. Så vi tester om beta er lik 20 for eksempel, mot for eksempel et tosidig alternativ. Så dette boligeksempelet, så vil jo den betaen her, den vil være en slags, ja, den sier jo hvor mye prisen endrer seg når det øker en kvadratmeter. Så det er en form for kvadratmeterpris. Og man har da kanskje en antakelse om at kvadratmeterprisen er sånn og sånn, og så har man et nytt datasett og ønsker å teste sin antakelse basert på det. Så det er to måter å gjøre dette på. Hvis vi har en tosidig test, så kan vi alltid bare se på konfidensintervallet for beta. Hvis denne B0-verdien er innenfor dette konfidensintervallet, eller hvis den er utenfor, så forkaster vi H0, det er lettere å si. Eller vi kan gjøre det litt mer formelt og bruke en testobservator som ser ut som bare punktestimatet minus den angitte verdien her sånn, og så delt igjen på S beta hat her sånn. Så det er på en måte, det er ikke noe nytt her, det er vanlig måten å teste på, vi bare må vite hva som er testobservator og hva som er fordeling på den. Så som eksempel, la oss se på boligpriser her igjen. Det at beta hat var 18,2, det er jo en estimert kvadratmeterpris basert på de 41 boligene. Og så har man kanskje operert med analyser eller markedsoppfatning som tilsier at kvadratmeterprisen er 20 000. Det vil si, det er en påstand at beta, den virkelige betaen, er 20. Og som i all statistikk, det kan godt hende at beta er 20, men hvis vi nå observerer 40 eller 41 leiligheter og estimerer beta med beta hat, så vil vi ikke få akkurat 20. Vi kan få noe lavere eller noe høyere. Men spørsmålet er dette så lavt at det er grunn til å tvile på den opprinnelige oppfatningen om at beta er 20? Så vi kan se dette her på med både metode 1 og 2, siden vi ser på konfidensintervallet her først. Det går fra 16,8 til 19,6, så er her. Så vår antakelse for beta, det blir fra 16,8 til 19,6 ut fra estimatet, og verdien 20 er ikke inni der. Så vi forkaster H0. Basert på konfidensintervallet. Nå er det alltid litt sånn vanskelig med signifikansnivå og sånn, når du har en ensidig test og bruker konfidensintervall. Så da er det kanskje greiere å kjøre testen formelt. Siden det spørsmålet her er det signifikant lavere enn 20, det peker egentlig i retning av en ensidig test. Så med testobservatoren så vil du beregne i stedet T-observatoren, som blir da estimatet minus B0, som er 20, delt på S beta hat, som var 0,69. Og da får du en T-observert på minus 2,61. Ja.
Det ser ut for meg som det litt uklart om jeg har tenkt på en ensidig eller tosidig test her når jeg har satt opp dette, for jeg bruker en kritisk verdi pluss minus 2 her sånn. Så la oss si at vi gjør det tosidig, en tosidig test da. I så fall så blir det på en måte helt identisk om vi ser på konfidensintervallet eller på denne testobservatoren. Så vi er blitt så rutinerte nå, tror jeg, at hvis vi sier at alfa er 0,05 og antall frihetsgrader er 1 minus 2, altså 39, da er vi ganske nær en standard normalfordeling, sånn at denne t 0,025, som blir kritisk verdi for 39 frihetsgrader, den vil være ikke langt unna 2. For standard normal så vil den være 1,96, for en t-fordeling litt høyere, men den vil være omkring 2. Så dette blir kritisk grense, pluss minus 2, og minus 2,61 er da utenfor kritisk grense. Så dette datasettet, det tyder faktisk virkelig på at kvadratmeterprisen har nå endret seg i markedet. Det kan jo være nyttig å vite for en som skal selge, for eksempel. Hvis det tegn på starten på en nedgang, så er det kanskje grunn til å ikke sitte for lenge, men kanskje bare gå med på en litt redusert pris og så få til et salg. Det er akkurat det som ser ut til å kanskje være i ferd med å skje nå i virkeligheten for øvrig. Ok, så det er litt om koeffisienter, konfidensintervaller og tester som vi kan gjøre sånn her. Og så det som går på koeffisientene der, det går på den ene hovedbruksområdet for regresjonsmodeller. Det er på en måte å forstå sammenheng. For eksempel et marked. Boligmarkedet. Forstå sammenhengen betyr da at man klarer å finne brukbar informasjon om koeffisientene, for eksempel kvadratmeterpriser og sånt. Nå har disse faktisk endret seg, eller er det rimelig at de er de samme og så videre. Så det går på forståelse. Det andre hovedaspektet med regresjon, det er å utnytte da, en modell, en forståelse, til det vi kaller for prediksjoner. Det er så vanlig å bruke et engelsk ord her, så vi kan ta med det. Det kalles ofte for forecast. Forecasting. Det betyr at vi vil gjerne bruke en modell for boligmarkedet. Hvis den er god, så kan vi bruke den som en hjelp til å anslå mulige priser på et enda ikke solgt objekt. Så la oss si at vi har en estimert regresjonsmodell. Her sånn, y lik alfa hat pluss beta hat x. Så det er to ulike situasjoner hvor vi får samme forecast eller samme prediksjonsverdi, men feilmarginene vil være ganske forskjellige. Så den ene, det er at vi får en gitt x-verdi her sånn, da skal det få x stjerne. Vi vil
estimere forventet verdi på Y. Så da tenker vi oss kanskje en stor mengde av, eller hvis vi tenker på boligpriser da. Da sier at dette er 90 kvadratmeter. Så kan vi tenke oss, hva vil vi forventet få for en 90 kvadratmeters leilighet i Molde? Jo, vi vil gjette på... Vi har ikke noe bedre gjetning enn det som modellen gir oss, hvis vi setter inn 90 her sånn. Og så må vi da forvente en eller annen liten feilmargin i den gjetningen. Alternativt så er vi ute etter å gi et forecast på en enkelt leilighet som er 90 kvadratmeter. Og vi har ikke noe bedre å gjette på enn det samme punktet her sånn. Vi må gjette at den kommer ut som forventet, men feilmarginen i en enkelt gjetning, den må bli mye større. Fordi at da må vi ta inn over oss den individuelle variasjonen her sånn. Så vi må bruke, kanskje vi får en feilmargin som er, hvis vi sier 95%, noe sånt. For en enkelt boligpris da. Ja, nå har jeg satt 100 kvadratmeter i eksempelet her da, så ja. Men det blir selvfølgelig det samme i prinsippet. Så det er de to situasjonene, og håper dere ser at det er forskjellig. Det er samme gjetning, men det er forskjellige feilmarginer her, sånn. Så det vi gjetter på i eneren, det er på en måte en slags forventet y gitt x lik x-strek. Mens i det andre tilfellet så er det en en observasjon av y gitt x lik x-stjerne. Så i det første tilfellet så vil det for eksempel være sånn at med større og større datamengder så vil vi få bedre og bedre estimat på denne her sånn. Mens i situasjon 2 så er det uansett alltid en enkelt bolig vi skal se på. Så vi kommer aldri unna den individuelle variasjonen her sånn. Så feilmarginen kommer ikke til å gå mot null selv om vi får 1000 observasjon. Ja, det skal gi dere en veldig enkel formel etterpå, men et par stykker her først. Dette er de eksakte formlene for de to feilmarginene i tilfelle 1 og 2. Par ting er kjente her sånn, det innkommer en sånn fraktile fra t-fordeling. Så vi sier at en 1 minus alfa ganger 100% feilmargin. Tenk på alfa lik 0,05, så får dere 95%. Det er det vi vanligvis opererer med. Da kommer alfaen inn her nede i den t-fordelingen. Og så kommer s-en, som er estimatet på sigma. Husker at den hadde med s-en, har med disse dyra her å gjøre. Residualene. Summen av kvadrater, og så videre. Og så tilkommer det en kvadratrot, som i det første tilfellet er roten av 1 over n pluss noe grams borti her. Så det er x-stjerne, altså den verdien vi gjetter for. Og så er det x-strek, som er gjennomsnittlig x-verdi i datasettet. Og så er det delt på m, som rett og slett er summen av... Ok, et eller annet sted her så sitter
strek, og rundt her sitter forskjellige x. Og m-en det bare summen av hver x i differansen til x strek kvadrert. Så den store forskjellen på disse to, de formlene jo like, det eneste som forskjellen her i tilfelle 2, så kommer det en ener inn i kvadratroten her sånn. Så vi får 1 pluss akkurat det samme som står her sånn. Og du ser at når utvalgsstørrelsen n vokser her sånn, så vil 1 over n gå mot 0. Denne summen m her, den vil vokse stadig fordi du tar med flere og flere ledd i summen. Så om det 100 eller 1000, så får du mye mindre tall, eller mye større tall her med 1000. Så når du tar dette faste tallet og deler på m, så går det også mot 0. Så hele den kvadratroten her, den går mot 0 når n vokser. Derimot, for tilfelle 2, så står det igjen en ener, og resten her går mot 0, så den kvadratroten går mot 1, og så står det igjen med 1 ganger s ganger t alfa halve, basically. Så den vil nærme seg den verdien her sånn. Og så vet du, når n vokser og blir stor, så vil denne t, i hvert fall hvis alfa 0,05, så vil dette her være en ganske nær 2. Så da gjør vi et kjempesprang og går fra det monsteret der, til 2 ganger s, som en approksimasjon, eller en tilnærmelse. Så her er det en enkel og en tungvint måte å gjøre ting på. Bare for å vise, hvis vi skulle trenge å bruke den eksakte formelen og har tilgang til Excel, så ser du at m er jo definert som den summen der, og hvis vi tar 1 over n minus 1 ganger den summen, så er jo det akkurat lik varianceestimatet for x-dataene. Så her gjør jeg et sånn gammelt godt trikk, så jeg ganger og deler med n minus 1. Gjenkjenner dette her som sx i a-en. Da ser du at m fremkommer som n minus 1 ganger sx i a-en. Og dette kan vi regne ut med Excel, det er bare denne var-funksjonen. Den heter for øvrig nå i moderne Excel. Var også .s for sample. Ok. Og snittet x-strek som vi inngår et eller annet sted oppi her, det er jo bare average for x-dataen. Og x-stjerne, det er jo den input-verdien som vi har bestemt seg. Så disse tingene lar seg beregne, men vi skal vel stort sett nesten alltid, tror jeg, og spesielt på eksamen, bruke en litt enklere form for feilmargin enn en veldig mye enklere form, egentlig. Og det er basert på, som jeg sa, hvis n er, la oss si, større enn 30 og vokser, så vil den kvadratroten være tilnærmet 1. Så da kan du erstatte feilmarginen i prediksjon, det er altså tilfelle 2, med dette her. Og så sier vi at hvis alfa er 0,05, så runder vi av den godt til 2, og dermed får vi en feilmargin som er simpelthen 2s. Og det er jo ganske mye enklere. For s-en leser du jo rett ut av Excel-regresjon. Så la oss bare ta dette eksempelet før vi tar en pause her sånn. Vi har en 90 kvadratmeters leilighet. Vi skal prøve å gjette prisen på den.
ut fra modellen som basert på 41 solgte leiligheter og så finne 95% feilmarginer for i de to tilfellene. Så da det bare å regne, dette her helt greit å regne ut med Excel. Du har jo i hatt, det blir da hvis jeg skal finne fram for det første, y-hat, det er konstanten pluss 90 ganger arealet, så det er 261,2 pluss 18,2 ganger 90. Vi skal finne tallet der etterpå, men vi trenger skal vi se. S-en. Det er den der, 110,13. Skal vi se noe mer vi trenger da. Nei, jeg tror ikke vi trenger noe mer, men vi trenger noen sånne T-fraktiler og sånn, men det kan vi også regne ut med Excel. Så basert på det, så skal dette her bli 1902, så det er veldig nær 1,9 millioner. Feilmargin regnet med eksakt formel for forventet pris blir ca. 40 000. Så vi kan gjette forventet pris med en ganske liten feilmargin innenfor 40 000. Så det vil være da gjennomsnittsprisen på en stor rekke med 100 kvadratmeters leiligheter. Mens for en enkelt leilighet så må vi forvente mye større variasjon i den enkeltprisen. Så opp til 225 000 pluss minus. Så ME2 her, den er beregnet med den kvadratrot-horror-formelen. Mens hvis vi regner tilnærmet prediksjonsmargin, så er det 2 ganger S bare. 2 ganger 110,1, det er 220. Sammenlignet med eksakt, ser du at det er ikke særlig, det er ikke noen praktisk forskjell på de to. Den er 2% unna den eksakte verdien. Så det fungerer godt for 95% å bruke den tilnærmingen. Jeg skal bare sjekke en liten ting før pausen her. Sånn. Ja. Her, jeg tror at dette ligger på det regnearket jeg la ut på Fronter. Her er en sånn prediksjonseksempel, og det er vel akkurat det eksempelet som er vist på foilene. Så her er det regnet ut de eksakte der, vi kan se bare for så det blir jo litt sånn graut ut det her, en formel i Excel, men det er jo akkurat den der siste kvadratrotformelen som står her. Så ja. Det kan rett og slett se. Hvis det blir behov for de der kvadratrotformlene, så kommer det til å gi beskjed om det eksplisitt i forbindelse med oppgaven. Men husk den der. Det er den vi vanligvis bruker. La oss ta 13 minutter pause. Til 5, den er 10 på halv.